Hej, jag är gubbe. Och jag är jordgubbe. Kan du handla mig? Ja. Åh, oh, jag vill sitta i vagnen. Åh oh, nej, jag får inte plats. Hva sa du, Gress? Det var jo. Da må det bata! Jeg vil ha et eple. Ja, gjerne! Jeg skal få ut deg i mål. Nei, jeg kommer ta den! Ja. Skal vi ut? Au, au, ai, au, ai, au, puh. Jeg vil ha en dråke! Den fikk den! Nei, usj, du får la bort den! Jeg vil ikke ha den mer! Nei, jeg var ikke med den! Ja, du kom tilbake! Kom nu, tar vi gruppkram! Jeg skal aldri mer trolla bort den igjen! Jeg lover! Kom nu, jeg lover på hedersord!